alarmhårene kommer til å advare Dimitri under kuppet vårt. Det tre stykker her ute, og du må ødelegge alle sammen. Greit! Dette kommer til å kreve skikkelige muskler, Murray. Du den eneste gjengen som kan klare det. Trapp for å plukke opp ting og kaste mot de alarmhornene. Lykke til, kompis. Dette kan bli tøft. Kjenn min vrede, ugjerningsmenn!